Du glimta til, Gustav, men det hjelper oss lite. Ja, faen, det er bittert. Vi må skjerpe oss i neste match og så prøve å få med oss et ordentlig resultat. For det var mye bra innimellom her. Ja, det var tidligvis veldig bra, men andre perioder så blir vi spilt veldig lave og mister litt aggresjon, og det er noe vi må jobbe med. Mye ballbesittelse hos Godset også? Ja, altså vi kan når vi tør, holdt jeg på å si, når vi vil. Så vi må bare jobbe hardt videre, så får vi se, skal vi hevne oss til helga.